Takk for det, president. I etterkant av at revidert budsjett ble lagt fram 12. mai, så har presset i økonomien tiltatt, og flere eksperter peker på at det er økt risiko for at Norges Bank må gjennomføre en raskere renteøkning enn først antatt. Høyre har i sitt alternative reviderte budsjett redusert oljepengebruken med 5,4 milliarder sammenlignet med regjeringens forslag. Og i forliket mellom regjeringspartiet og SV, så er oljepengebruken omtrent på nivå med det som regjeringen la fram. President, vil det ikke være fornuftig, gitt det signaler som har kommet etter framleggelsen av revidert nasjonalbudsjett, å stramme inn på offentlige utgifter og legge til rette for lavere oljepengebruk, for dermed å redusere risikoen for ytterligere renteøkninger? Knutsen. President, jeg tror du skal langt tilbake i tid for å finne et revidert budsjett som reduserer oljepengebruken med 30 milliarder kroner sammenlignet med det Stortinget allerede har vedtatt. Så er det jo et interessant poeng at måten Høyre reduserer oljepengebruken på er jo å ta inn mer skatteinntekter fra kommunene, som kommer av at Stortinget i fjor høst, desember, vedtok et mer omfordelende skattesystem. Så måten Høyre løser sin egen oljepengebruk på er altså å ta inn til staten da, mer av de mer skatteinntektene som stortingsflertallet vedtok i fjor. Stortingsflertallet ønsker at noen av de pengene også skal bli liggende igjen i kommunene, slik at de kan styrke velferden i usikre tider. Så er det lett, president, å foreslå å redusere oljepengebruken i opposisjon. Det er i posisjon du blir stilt til prøve. Der strøyk Høyre på testen når det kom til å redusere oljepengebruken gjennom sine 8 år i regjering. Jeg skal ikke gå inn og kommentere det svaret så veldig mye mer annet enn at jeg har jo også registrert hvordan Arbeiderpartiet håndterte dette når de satt i opposisjon. Vårt inndekningsforslag er reelt og vil ikke nå være gjennomførbart og vil bidra til redusert oljepengebruk. Etter noen spørsmål, president, i budsjettforliket mellom regjeringspartiet og SV så ble det gjort en avtale om at blokken 74, 26, 10, 11 og 12 ikke skal inkluderes i TFO-området ved utlysning i 2022. Utlysningen ble gjort samme dag som budsjettforliket ble gjort kjent, og i pressemeldingen som ble sendt ut så står det følgende sitat: «Forutsigbarhet om hvilke områder som det er mulig å søke på i TFO og igjen påfylle nytt areal er viktig for å oppnå en effektiv utforskning», sitat slutt. President, mener representanten at justeringen av TFO-området i budsjettforhandlinger hvert halvår bidrar til den forutsigbarheten som næringen har behov for? President, jeg takker for spørsmålet, og nå var det 31 blokker som var på høring. Det er 28 blokker som blir sendt på utlysning. Vi har nettopp hatt et bredt flertall i Stortinget for å få på plass et nytt oljeskattesystem for næringen på lengre sikt, som den forrige regjeringen sendte på høring, og denne regjeringen sendte til Stortinget. Og vi har også fått et bredt flertall for å videreføre den midlertidige oljeskattepakken ut den planlagte tida. Så jeg mener at det er forutsigbarhet overfor olje- og gassbransjen. Men Norge skal være en stabil leverandør av energi til Europa i usikre tider, og at det blir 28 og ikke 31 blokker som blir sendt på utlysning, det mener jeg overhovedet ikke rokker ved den forutsigbarheten som et bredt flertall i denne sal står bak. Morten? Takk, president. Et siste spørsmål. I sitt innlegg så sa representanten at vi har verdens beste strømstøtteordning. Jeg har ikke gått inn og vurdert alle andre land i verden og funnet om det statementet holder seg. Men i den strømstøtteordningen som vi nå har på bordet, så har vi jo Høyre for vår del foreslått også at vi burde hatt en strømstøtteordning knyttet til den mindre bedriften, og har foreslått det flere ganger i Stortinget. Det er ikke noe som regjeringspartiet og SV så langt i hverken budsjettforlik eller fra regjeringens side har prioritert. Er det noe som representanten mener bør vurderes fremover? President, jeg mener at vi har en av verdens beste strømstøtteordninger for husholdninger, og så la jeg til en av, for det kan godt være at det er noen få land som har en enda bedre strømstøtteordning. Og så ligger det ikke forslag på bordet nå om å ha egne strømstøtteordninger for bedrifter. Det vil jeg tro ville blitt svært komplisert å dra opp grensegangene der. Men det som er viktig er jo at Stortinget og regjering sikrer at vi har lav strømpris i årene som kommer, at det skal være et konkurransefortrinn for å drive næringsvirksomhet i Norge. Det hadde vært tidligere, og det ønsker også regjeringspartiene
at det skal være i fremtiden. Men det ligger ikke forslag om strømstøtteordning for bedrifter på bordet i dag. Vi har prioritert forutsigbarhet for husholdningene i denne omgang.